Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Velkommen til Vlogmas 2018. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en liten innkjøpsvideo. Dere kjenner oss, juletre, hårbøyla. Vi elsker jul. Noe er kjøpt for en stund siden, noe jeg kjøpt noe nylig, altså det litt sånn rundt omkring, alt jeg på si. Det første jeg tenkte jeg skulle vise frem er også noe jeg har vist frem i vloggen. Det et sånt lite skilt som du kan henge på veggen, og så det to sånne skruhjul bak her, og så står det Days to Christmas. Når det 14. desember så det 10 dager igjen til jul, ikke sant? Så da skal du stå 10 der. Den her kjøpte jeg på Flying Tiger i Malmö, og det første som slo meg når jeg så den var Vlogmas. Den kan brukes år etter år, fordi at det står liksom ikke noe årstall på den. Mens jeg var i Malmö så kjøpte jeg også en julekule i gave til Pia. Hun fikk flere, men dem har hun hengt opp på juletre. Så det her er den eneste hun ikke har funnet plass til enda, så da tenkte jeg at jeg kunne vise frem den. Og den kostet 10 kroner. Jeg tror jeg faktisk jeg kjøpte den på Bilka, som da er i Danmark og ikke i Sverige. Det er nesten så nissen sier sånn, whoop whoop. Jeg har også kjøpt et par kakebokser før jul. Jeg har også en hjemme hos meg som er formet som en pepperkakemann. Det her er da et nissehode. Det er ting oppi, for vi har bakt allerede. De kjøpte jeg på Nille. De kostet 25 kroner stykke, fordi det var halv pris på alle kakebokser. Og vi trengte helt klart noen nye kakebokser i år, for det tror vel egentlig ikke vi har noen. Hvis vi har kjøpt, så har vi bakt, og så gir vi det bort med liksom boksen. Og da står man jo plutselig igjen med ingen selv. På Rusta så kjøpte jeg ny matte. Eller sånn dørmatte til Pia. Den kostet 10 kroner. Åh, se så koselig. Og nå går lyset mitt helt berserk her. Men det står Merry Christmas. Det er en nissegutt og en nissejente og en katt på den. En annen ting som jeg kjøpte når jeg var i Malmö, som jeg har vist frem i en vlogg, er dette forklet. Når Petter så det her, så han bare, det må du ha til videoene. Jeg kaller det for gammeldags forklet, for at jeg, liksom, det er sånne rusjer på liksom de som skal over skuldrene. Det er to lommer, men det er utrolig fint. Jeg tror ikke det her kommer til å bli et sånt forklet som jeg bare bruker til jul, for å være helt ærlig. Når jeg første gang så det, så var det sånn, åh, Vlogmas. Men som sagt, jeg tror nok jeg kommer til å bruke det ellers også, for det er veldig, veldig fint. På normal så kjøpte jeg dette pitte lille duftlyset. Det lukter utrolig godt. Jeg synes krukka også var veldig søt, så den kan man jo bruke igjen til en t-lysholder eller sånn når man har brent opp lyset. Det koster 14 kroner. Det heter Sparkling Snow. Vet ikke om det det jeg får av lukta her, men kanskje ikke det det som lukta heller. Men det det eneste som står. Det står bare Sparkling Snow Scented Candle. Så hvis du lurer på hvordan snø lukter, så kan du lukte oppi her. På normal til 24 kroner så hadde de også sånne små, bittesmå snow globes. Og den her hadde en pingvin i seg. Jeg elsker det. Se så søt. Skikk, skikk. Og så snør det. På normal så hadde de også pepperkakeformer. Pepperkakeformer er en sånn ting som jeg føler at jeg aldri kan få nok av. Fordi at det er ikke bare det at jeg bruker det til jul, men jeg bruker det ellers også. Det her er jo to kanskje veldig julete former. Men det var et sett med tre, så det er liksom tre forskjellige størrelser. Og du har da pepperkakemenn og trær. Det er tre forskjellige størrelser, så den ene er ganske stor, så den kan du på en måte få pyntet litt ordentlig, hvis du vil det. Og sammen med pepperkakemennene, altså du tenker pepperkakemenn når du ser den formen her, men det er jo også en mann. Du kan jo bruke den hvis du vil lage litt mannlige kaker, eller mannlige kjeks etter hvert, eller hvis når kjæresten har bursdag, eller bror eller sønn eller noe sånt, så kan man bruke sånne ting, og så kan man lage liksom den som har bursdag i kaker da, som man kan dele ut på festen. Full av ideer til å bruke juleting hele det året. Sånn er det bare. På Rusta til 50 kroner så er det sånn glasskrukke som du fint kan bruke til å ha, enten ha kakeformene oppi, eller ha kaker oppi etter du har bakt. Oppi der så følte det også med masse sånne kakeutstikkere. 12 stykker følte det med oppi her, i forskjellige former. Jeg ser et hjerte, en snøflak, snøkorn, hva heter det? En snømann, et tre, sommerfugl. Så det her er jo da helt klart for hele året. Og den glasskroka var kjempefin, og kan jo fint brukes til, man kan jo bruke den til å ha mel på benken for eksempel, og så kan man bare bytte ut den her med en etikett som det står mel på, eller, jeg synes den her var så utrolig fin. Kubbelys er veldig koselig nå som vi går inn i mørkere tider, og det blir litt småkalt og sånne ting, så liker jeg faktisk å tenne lys. Jeg er jo veldig redd for brann, så det eneste jeg bruker av lys er enten t-lys eller kubbelys.
Og de her fra Rusta, de julekubbelysa de har, de er så utrolig søte. På det her så er det da en nisse som står og holder på en julekule. Når det kommer til lys, så er det jo også veldig koselig med sånne lyslenker og sånn, og legge på bordet og pynte på rammer og sånn, for eksempel. Jeg kjøpte to lyslenker fra Rusta, de kostet 10 kroner en stykke. En med snømenn og en med juletrær. Hvis du må number one eller number two i jula, så er det morsomt å ha litt julepapir. Eller juledopapir. Jeg synes det er gøy. Jeg og Bette kjøpte jo en sånn dorull når vi var i Malmø, som vi skal ha på gjestedon i jula. Det har også blitt røpet at jeg får en slik en i pakkekalenderen fra Pia. Så jeg kommer til å ha en til min do også. Woohoo! Eller min do, men altså, på badet det jeg og Petter bruker da. Og derfor så tenkte jeg at Pia trenger også juledopapir. Det siste jeg kjøpte er noe som jeg hadde veldig lyst til å kjøpe til Pia, for det første så kostet den 25 kroner, og for det andre så vet jeg det at nå har jeg hjelpet Pia å pynte til jul, og jeg har fortsatt ikke funnet en sånn her. Og jeg tenkte enten så er den fin til å ha i vinduet, men den er også fin til å pynte opp spisestuebordet med, for det står jo inntil veggen. Så jeg kjøpte en sånn adventsstake, og så følger det selvfølgelig da med sånne som du kan tre rundt lyset rundt her. Veldig fin. Og så tror jeg det kommer til å bli veldig fint på bordet til Pia. Det var julepynten jeg har kjøpt inn hittil. Det er som jeg sa til Petter at det kan være at det blir en julekule eller to utover i desember. Man får se. Ha en fortsatt fin desember. Ha en fortsatt fin juletid. Vi er tilbake med en ny Vlogmas og Vlogmas-video i morgen. Så trykk på abonner hvis dere har lyst til å få med dere alle videoene vi legger ut nå i desember. Tusen takk for at du så på, og så snakkes vi. Ha det!